Hei og velkommen til Dobbelkrits Main Quest julekalender luke nummer 3. Boom, boom, boom. Denne episoden blir også tilgjengelig på YouTube og på Spotify og alt podcastplattformer som audio. Ja, ja. Podcast. Ja. Vi har samlet 8 julbruser. Ja, alle vi fant. Ja, det var et par andre der, men sånn, det er en grense på hvor mye vi kan smake på, tenker jeg. Mm. Ja. Ja. Så 8 var på grensa. 8 var tydeligvis grensa. Vi har randomiser borte, vi vet ikke hva som er hva. Nei, noe er brunt og noe er rødt, og noe ja. Ser helt... En ting i mellom. Vi gjør det såpass enkelt at vi smaker. Ja. Jeg har scorecard her. Ja. 1-10. 1-10. Ja. Ja. Så en er jævlig bra, og 10 er dårlig, eller motsatt? Motsatt. Ja. Motsatt. Og så legger vi dem foran oss, den som vi har smakt på, i den rekkefølgen vi har smakt på dem. Ja. Okay. Sånn at det er lett å finne ut liksom, ja, ja, ja. I hvordan nummer rekkefølgen vi... Hva det går i? Hva du gjør på? Ok, men da går vi med... Har du tyttebærekratte? Da starter vi med en tyttebærekratte. Og først, jeg har en ball i trynet. En brut. Og så får vi bare prøve... I got balls in my face! Hey, me too! Hanging over my shoulder. Er det her etter hvor lang penis vi har? Får vi bare prøve, ja. Prøve å ikke stirre på bunnen av koppen. Hvis man gjør sånn her, hvis man holder under den, så ser du ikke tallet. Det var sånn. Men det bør vi ikke se. Ja, det er bare ikke drikke helt ned. Ikke prøve å se, bare det står et nummer i botten. Lukk øynene! Men Kim skal lese tall litt sånn uklart opp ned i bunnen av et glass. Det går jo aldri. Det må dere ta av dere bildet, så jeg tar på meg bildet. Det ser bare ikke drit. Oh my god, da blir det sånn. Det blir det sånn. Det er jo han Asbjørn. Ja, Asbjørn Brekker. Rødvin. Helst ikke det for lenge siden jeg hørte det, hvis jeg ikke skulle ha kjørt en live-in. Har en OK Asbjørn Brekke. Men da går vi for nummer 1. Skål. Skål. Å, det lukter godt. Yeah. Yeah. Men det brun, da. Mm. Det litt sånn uvanlig. Stort sett er det rød. Jeg skal prøve å ikke være bias mot bruser som ikke er rød. Ja. Men jeg er jo fan av rød julebrus. Jeg har lagt den for meg på spot nummer 1. Ja. Jeg gir den der... Det er 1-10. Ja. Mm. Mm. Du har skrevet sum der. Ja, summa nede skal det være. Åh, jeg liker smaken faktisk, men... 5. Fargen. 5, ja. 5. Du også 5. Nei, jeg synes det var litt for mye fruktsjampanje smak på den her. Ja, det er liksom fruktsjampanje. Så 4 er veldig slapp. For oss som i Nord-Norge. Fruktsjampanje. Så jeg satser på at den finnes bedre. Så 4. Uff. Jeg har nesten så lyst til 7, men jeg skal si 6. Du sier 6. Ok. Han var ikke dårlig, men det var ikke julebrus. Da har den en score av 15. Ja. Av 30 mulige. Ja. Så veldig midt på 3. Midt på. Det her er liksom benchmarken vår. Tydeligvis. Tydeligvis. Ja. Ja, da har dere den nummer 1-spotten. Bare husk at dere har plass nok den. Og så har vi røden som kommer nå. Brus nummer 2. Sånn ekte farge, ikke brun. Mm. Det er bare hele ned på. Lukter rødbrus. Ja. Mm. Mm, her fikk jeg mer julebrusvibba. Det er mye min. Det er mye julebrusvibba. Ikke så god som kan være. Jeg vet ikke. Han skulle vært litt kaldere. Ja, det var faktisk sånn. Alle brusene vi drikker er sånn her lunk pluss. Ja, ja, de sto ute, men jeg fikk, var ikke plass i kjøleskapet. Åh. Oh, mm. 7. Jeg får sånn her bringebær-klubbesmak. Litt kulsier igjen, så det ja, men det er fordi det her flaskoppen vår, tror jeg. Jeg går 7 på den her, Går 7 også? Ja, for man kan være bedre. Det er litt som bringebær-smak, man kan være bedre. Jeg gir han 6. 6. Ja. Ok, da får den en rask koderegning. Skår på 20 av 30. Ja. In the lead, foreløpig. In the lead. Men vi setter dem i rekkefølge vi drikker dem. Vi setter dem i rekkefølge vi drikker dem. Ja. Og vi vet jo ikke tallet under. Nei. Sånn, da kommer neste. Jeg har også nummer på botten av dem, for sånn at dere vet det. Mm. Og jeg har liste på hva som er hva. Ja, for det er blindtest, hvis vi ikke sa det. Ja, det er blindtest. Vi finner jo tett på. Det var kanskje en greit ting. Med dobbelt randomisering her, så det... Ja. Her hadde masse skum igjen på toppen, og alt er helt sånn... Åh, den lukta godt i det! Men det lukter jo salo! Åh, det lukter de her... Det er de her smågodt... Med litt sånn såpe, ja. Ja, ja, jeg synes det her lukter... Det lukter såpe! Ja, det lukter sånn der gif. Det forklarer skummet på topp. Bringebær dobbeldusj. Ja. Ja, det er liksom ferdig mot sånn der gif. Ok, det her første jeg ikke drikker. Jeg slurpa litt på. Det her var drit. Det her var en. Du husker... Jeg tror det kan bli verre. Jeg tror han kan smake direkte drit. Det her var skit. To. En.
Oh. Det er sånn fizzy pop-brusen. Nesten. Oh. Okay. Det var jo faktisk god. Nei. Score av 5. Det smakte i hvert fall fizzy pop. Mm. Ok, nå kommer den brune. Jeg må skjølle ned med noe godt. Ja, nu. Andre brune vi har. Det er bra vi har to brune, hvis ikke så har vi viska sånn. Og jeg husker ikke hva som er brunt av det. Brus nummer 4 av 8. Brus nummer 4 av 8. Oi, ok. Mm. Det her var... Ja. Den her var god. Oj, det var jule. Det var mycket julkryddor. Ja, det var mycket, det var nedtonad bringebär och det var snodd där. Det här är den första brusen smakar uppriktigt, här är kryddor i. Ja. Inte bara. Det var liksom glöggish. Ja, lite glöggish. Lite vanilj? Ja. Ja. Lite kryddor? Kanske nellik. Gott med kryddor. Det här var god. Det här likte. Det här var för mig ser jag det här en 8. Det här är unik brus. Det här är inte brus du. För det är så ni som måste ge en 8. På åtta jag ska klänka till på en nio. Oh, ni. Du lägger inte mycket headroom här. Ni. Oh. Alltså, skriver ni. Ingen på Norrberg. Kan du mena, Kim? 8. Ja. Rask kodregning. 25. Dere har vært taktisk. Dere har ikke drukket hele. Jeg kjenner at jeg begynner å bli full. Jeg kom en halvveis. Blir vi full? Hva tror du som er i dem? Nei, men sånn full sånn... Ja. I magen. I magen, ja. Ikke sånn. Det er sånn 1,5 liter med brus. Du får jo sukkersjokk og... Ja, jeg drikker jo ikke brus til vanlig. Veldig, veldig light farge. Ja, det her var... Akkurat sånn nummer 2, faktisk. Den var enda lightere. Lukta litt sånn candy den her også, men ikke sånn straight up e-stoffa. Nei, ja. Oj. Nej. Vad som sker här? 3. Ish. Här är det också någon prövd med några kryddor, men det matchar inte med. Det var bomma hårt. Whatever de har uppe här. Så den bommar väldigt hårt. Ja, den är lite den är liksom där han är off-tunad. Smakar kanske off, ja, rätt slätt den var. Gammal. Han är inte stämt. Men han lyckas väl inte så illa som den. Julebrus från fjor. Hade tidigare. Ja. Kan jag lägga på rating sen måste jag. Ja, okej. Jag ger han en 3. Det här är också en 3. Jeg går på en 3 på den. Det er andre brusen jeg ikke drikker opp. 9 på den. Ja. Likevel bedre enn såpa. Den hadde til sammen det jeg skåret. Vi skulle ha hatt Salo her til referanse. Referanse, ja. Ok, nå kommer neste. Det er bare 2 igjen etter den her. Den var rød. Her går det unna. Her var rød, ja. Mm. Her var... Ja. Det lukter jul. Det her lukter jul. Det lukter jul. Ja. Det her lukter jul. Her begynner å lukte barndom. Okej. Oh. Men heavy på bringebär, men också några kryddor. Ja. Jag har inte bara straight upp. Mhm. 8. Du kör han på 8. Jag kör han på 8. Jag menar 7. Ja, 7. Jag går 8 här. Han var god men okej. Jag undrar ni en rate stan men 8. Då vill det se season och så 23. Ja. Så andra bästa hittil. Fjärde var den bästa som Jeg er veldig spent på hva. Og den hang i lenge, den brusen der. Den smaker enda godt. Mm-hmm. Ja. 10 sekunder siden siste tok slurken. Enda sånn digg smak. Nesten så løser jeg den i. Jeg er bare close på den i. Jeg er jo tett på den i. Ja, ikke helt. Jeg er nesten oppå. Åh, oh, daven. Den ser ut som Funlight. Ja, den var gjennomsiktig. Det er Soderstream Funlight. Lukter Soderstream Funlight? Nei. Kan den lukte? Den var god, men kunstig. Oi. Lukter candy. Det är sån här, jag har inte fasiten, men det här måste vara lättbrus. Ja. Vi har en lättbrus med idag. Vi har en lättbrus, men ja. Det här måste vara lättbrus. Ja, hvis det är lättbrusen, då ger jag en 10-platt. Ikke så värst då. Nej, alltså det där menar jag, han var inte då. Jag ger en 5, solid 5. Jag tror den här kunde ju drucka många flaskor utan att bli sån här. Ja, liksom, det var läskande. Det var sån lätt och... Ja. Jag vurderar 5 eller 6. Jag ger en 6. Ja, jag går så 6. 6. Nästan en femmer. Shit. Då får en 17. Så när vi bara har en igen så är det alltså den mest negativa av alla som är dåliga score. Kan du gå den, Kim? Jag går 5. Ja. Vi blir lite med julbrusmagen. Kan du när vi ska bo in i all det här på? Oh, väldigt röd. Okej, sista. Nästan lite sån lilla. Ja, han tänder mot lilla, ja. Men det är en brus som har luktat mer än alla andra här. Lite sån här gelé. Ja, lukta. Ja. Röd gelé-aktig farge på. Oh yes. Mm, det här nom. Vet du vad? Det här är 10. Ja. Jag joinade på den. Det är en 10. Det är en 10. Det här var dritgod. What? Och om det är på grund av all socker jag druckit nu så är det påverkat. Men det här var men han hade en fin mix. Ja. Tastes like Christmas. Ja. Den är inte fortsatt.
god, kul farge. Ja. Rød. Ja, absolutt. Dyp rød. Nesten lilla, som du sier. Meget god. Nei, den var kjempegod. Han var, han var litt kaldere. Jeg skal gå tilbake og referere nummer 4. Ja. Det var det jeg også gjorde nå. Den hadde jeg drukket opp. Ja, nå. Den nummer 8 er bedre. Nummer 8 er bedre. Hei. Nå er det tilbake til 4, så den er litt sånn weird. Jeg må faktisk kjøre den her. Jeg er oddball. Jeg kjører den på 8. 8? Ja. 8. Da er den skåret av 28. Da har vi smakt alle. Ja. Kanskje, hvis jeg går gjennom lista, så går det fra verst til best. Ta og summer oss. Så det er hvem som er mest positiv, og hvem som er mest Grinch. Ja. The Grinch. Hvem er Grinch? Of julebrus. Hvem som er mest baller i trynet. Hvor mange raper må du ut med på en julebrus-smaking? Ja. Jeg bare håper det kommer ut den veien. Svaret er sikkert færre enn hvis vi tester juleøl. Ja. Som vi kanskje må gjøre. Gud, 6. 35. Litt sånn off-topic. Har du sett det når folk driver med sånn her, de spurter rundt en bane, og så drikker de øl hver gang de passerer? Ja, det er en sånn tysk race i Bayern, eller et eller annet. Jeg så NRK hadde en reportasje sendt ut på det der. Jeg tror han Nikolai Ram, eller et eller annet. Ja, han har rammet sporter. Ja, og så snublet han i ølbordet. Å, oh, ja. Han ble tatt til siden av produsenten og bare... Dere er sånn gjester, men ølene er heller. Ja, vi skjønner at dere lager program på sånn, men altså, hvis det der skjer igjen, da må dere gå. Minst positive, Kim, 43 poeng. Joho! Kai, og mest positive, jeg og Hansa, 49. Åh! Likt. Ok, men hvis jeg begynner på den verste, så går vi oppover lista. Ja. Ja. Den verste er nummer 3. Det er den. 1, 2, 3. Ja, ok. Det er nummer 8 her, og det er... Norgesgruppen! Norgesgruppen Billy Bruce! Billy Bruce, den kostet 10 kroner på spar. Ja, det var 10 kroner for mye. Ja. Holy devil! Don't drink this! Don't drink this! Altså, jeg tenker, hvem som sitter i Norgesgruppen tenker, det her selger vi. Ja, men altså, de, hvis de på spar skal selge 1,5 liter for 10 kroner, ikke sant? Noe, det kunne ikke vært mye bedre enn den, for å si det sånn. Nei, altså, men det er sånn, det hadde vært bedre om du bare hadde hatt vann med litt ringebær-smak. Ja, altså, ikke prøv å lage det her. Nei, det der var... Men dumt ikke har den her Colas-julebussen de hadde for et par år siden, hvor de bare også innrømte, ja, den er drit. Mm. For reklamen var sånn her, ja, vi vet, men du kan prøve den i hvert fall. Ja, det var sånn at de gikk tilbake bare. Men, ja, det var innså der. Men prøv noe, så kanskje de fikk selt den. Så altså, den kom på 8. plass. Da setter jeg den lengst til venstre her, så vet jeg at det er den vi rater lavest. Ja. 7. plassen går til nummer 5 for oss her. 2, det er den her. 4, 5. Her. Det er nummer 4, og det er Nissens beste. Har vi den her? Han tar du den? Nissens beste, det er rød kork der skal jeg ta fram. Ja, du når ikke det. Men nummer 4 fra deres venstre blir det jo. Nissens beste oppskrift. Nissens beste oppskrift, det er tapp av Ringnes. Tapp av Ringnes. Mm-hmm. Den hadde 9 poeng på siden plass. 9 poeng totalt? Ja. Hva den andre hadde? 8? 5. 2-1. Ok. Jeg tror det finnes verre julebrus. Altså, verre enn den? Ja. Altså, eller verre ting. Det kunne ha smakt verre. Ja. Innført segmentet julebrus. Ja. Nå begynner det å bli litt tight. 15 poeng, så midt på tre. Vi gikk fra drit til midt på tre. Det er som ingenting imellom. Ja. Og det er nummer 1 som handler på 6. plass. En for oss. Og det er nummer... Brune. 6. Og det er Hamar julebrus. Ja. Det er litt weird. Hamar er jo den som ofte blir hypet opp. Ja, faktisk. Ja. Det her trodde jeg var nummer den jeg ga høyskår. For jeg har hørt i testet at Hamar julebrus er så bra. Men jeg har aldri kjøpt den fordi at jeg kjøper rød julebrus. Oftest, ja. For jeg synes det var champagne-smak på den. Altså, champagne-saft. Det smaker litt for mye champagne. Ja, det her smaker fruktsjampanje. Champagne. Og det er jo godt. Fruktsjampanje for oss i Nord-Norge. Ja. 15 poeng for 6. plass. På 5. plass, veldig close, 17 poeng, nummer 7. 1, 2, 3, 4. Det er sånn som Fun Light. Det er nummer 3, og det er Hansa Light. Ja, det vi kåler light på den. Det vi kåler light på den. Ja. Dumt vi ikke hadde Hansa vanlig, for jeg så kjøpte film. Ja. Enkelt og greit. Men imponerer likevel med lettbrus som... Ja da. Slett ikke den verste. Jeg måtte... Ja, du blir plutselig sånn sosse disse. Ja, der har du. Det skal være ballene i trynet, så du. Ja, nå har jeg det. Nå kommer vi på 20 plusspoeng, så her har vi... Oi. Det her er noe til det her. Nå er vi elite-serien. Ja. Det er droppet. Adekko-liga. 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 Adekko. Ho. Adekko-liga, en halvæs. Skjønte du ikke den? Jeg skjønte det. Det var så tørre å ta deg en brus. Det var artig.
Fjerde plass. Ja. Nummer to. Nummer med 20 poeng. Det er da våres, eller det er nummer 7. Det er nummer 7, og det er Oscar Sylte, Rudolf og Nissen. Rudolf og Nissen. Ja. Det er da deres 1, 2, 3, 4, 5. Så den, det her oppover er sånn her, det er litt safe. Du kan kjøpe det her til... Det her er litt safe. Ja. Og du, det her er blind. Det, vi har, ja, ja, nei, nei, det her er hva vi syns. Ja. Ja. For at jeg shufflet det, han sa shufflet, begge var blindfoldet som på andre, og du følte bare ikke med. Nei, jeg følte ikke med. Jeg spilte julmusikk. Ja, for du satt der borte. Helt ærlig. Du satt backstage. Backstage, bak kamera. Ja. Nummer 3 plass. Vi prøver med. Med 23 poeng. Nummer 6. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er det nummer 2? Nummer 2. Det er Græns julebrus. Åh, steiky. Steiky. På 3. plass. Den var ikke så... Jeg tror det er rimelig billig, faktisk. Jeg tror de på Reva, tror jeg. Ja, den her... Den nummer 2 fra deres venstre, right? Ja. Om dere med den, så er det at den er litt mye rødbrus. Det, ja. Men den er god. Ja, altså, den er litt liksom bringebæraktig. Ja. Mm. Men Græns, generelt sett, er ikke dårlig. Uansett hva type Græns... Det er ofte billigere enn noen ting, ja. Men det er ikke drit. Nei. Pluss de har tro på. Ja. Er ikke det rollespillkoren, er ikke det Græns? Den blå der. Ja, ja, ja. Ja. Tror det. Deres rollespillkoren. Ja, ja, du. Ja. Pepsi Max. Det. Yes. M Elite. Skjer med huet her! Kanskje det er noe inni der. andre plass. Andre plass. 25 poeng. Er det makk? Nummer 4, det vet jeg ikke. Nope. Nummer 4. Han. Oh, ja, altså, Ringnes julebrus. Ja. Oh, den var good. Mm. Det her er min favoritt. Er det? Men det tror jeg egentlig bare fordi at den var så unik i forhold til alt det andre. Den hadde en syk glaggpreg. Men jeg tror vi gjør lenger. Jeg vet ikke om jeg ville ha drukket mer enn en liten flaske av det. Nei, men sånn iskald kos, liksom. Det funker den veldig godt. Ja, eller kanskje for den lunka. Kanskje en... Her er nisselua datten. Han har sånn her 10 meter lang nisselua. Jeg fant ikke større. Nei, sånn. Her funker det bra. Kanskje en er dårligere når den iskald. Jeg vet ikke. Men jeg synes den var veldig god. Ja, ja. Jeg er overrasket. Hva det var? Ringnes? 3, 4, 5. Det er den som bare heter julebrus. Den glassflaska der med blå... Ja, den blå logoen der. Hva nummer har den, Vegard? 4. Nei, det er... Nissens beste. 1, 2, 3, 4. Den der med blå label. Ja, ja, blå og gul label. Ja. Ja. Ja, det er den med rød kork i stedet. Huh. Ja. Ja, men du nevnte andre med rød kork i stedet. Ja, men det er en plastflaske med rød kork. Ja, det er den her. Det er nummer 4, det er den her. Nei, se nå på fargen. Ja. Nei, du ser, Mac-boksen er jo nummer 1. Ja, det var våres nummer 4, ja. Det var våres nummer 4. Det ble flaske nummer 5. Ja, det er flaske nummer 5. Det var våres nummer 4. Jeg glemte feil. Jeg er så forvirret. Men, hva det betyr, gutta? Mack vant! Mack vant! Satan! Med 28 poeng. Mack! Vi får sjekke det. Det står nummer 1 på den, og nummer 1 er Mack. Jule Brus! Og det er blindtest. Det er faktisk blindtest. Nei, seriøst? Kødder du? Mack vant. Og ja, vi er fra Nord-Norge, og Mack er fra Nord-Norge. Men... Å, oh, herregud, den er god. Det var faktisk... Den trigger alle punktene. Den har krydder, den er rød. Den er rød. Og den smaker digg frukt. Den er blodrød. Den er blodrød. Nesten lilla, kan du si. Ja. Det er igjen. Mack. Som en god Pinot Noir fra Burgund. Lykke til med å få det sør på. Får du det sør på? Vi kan shippe for dere. Ja. Vi får det PS5, vi tar 4 ganger pris. Ja. Faktisk en som jeg kjenner som bor sør på. Sendte en, det var en sånn her greie til Mack, forklare hvorfor du skal få en palle med julebrus. Så hun bare, jeg bor sørpå, jeg får ikke tak i det, please. Ja, jeg sendte en palle til henne. Nice! Ja. PS2. Men det vi også kan konkludere med, Græns julebrus, Nissens, eller hva den heter, Ringnes, på glassflaske, eller Mack, du går ikke feil med noen av dem. Nope. Nei. Absolutt ikke. Absolutt ikke. Hvis jeg skal drikke masse julebrus i år, som jeg sikkert skal, så jeg blir jo vekslet mellom den Ringnes julebrusen og Macken. Ja. Jeg tror det er fair. Kanskje Gransen hvis det er praktisk å ta med seg en stor plastflaske. Ja, absolutt. Jo, det er faktisk sant. Hvis du kan på hytte eller noe. Det finnes også i lett. Det gjør kanskje maksen nå på plastflaske. Så de tre i teten kan... 3, 2, 1. Mack med 28. Ja. Oi. Andreplassen med 25. Ja. Og tredjeplassen med 23. Ja. Så rimelig... Det er hjem til teten også. Ja. Det er gode bruser alle tre. Ja. Ja, men da kan vi kåre Double Crit sin offisielle... Julebrus. Beste julebrus, according to us. Ja. Mack julebrus. Mack julebrus. God jul! God jul! Hey!